Da skal jeg ta hele mat- og fordøyelsekapitlet i ett jafs, for å si det sånn, og bør sette i gang. Dette handler om næringsstoffer, da. Og gjennom mat og drikke så får vi i oss næringsstoffer som brukes i cellenes kjemiske reaksjoner for energi og som byggesteiner. Og så må minne om igjen at hva celler er for noe. Dette er disse små delene som kroppen er bygd opp av. Og alle de ulike organene er laget av hver sin type celle, da. Hovednæringsstoffer, det er de næringsstoffene som gir energi, og vi har karbohydrater, proteiner og fett. Og så har vi mikronæringsstoffene, som gir ikke energi, men kroppen skal likevel ha dem. Og det er vitaminer, som er veldig bestemte molekyler, da. Også mineraler, og da må jeg stoppe opp litt, og så nevne at ordet mineral, når vi snakker om næringsstoffer, er ikke det samme som dette, en krystall. Så dette er et mineral fra inni et fjell. Når vi sier mineraler, og vi snakker om næringsstoffer og det du må få i kroppen, så snakker vi rett og slett om grunnstoff, som disse tre for eksempel, som kroppen skal ha i veldig små mengder. Og sporstoffer, det er disse grunnstoffene som du skal ha bare bittelitt av. Med andre ord, ikke prøv å spise et mineral, sånn som denne her. Vann er også nødvendig som transportør, og vann, det er interessant, det er ikke noe næringsinnhold i vann i det hele tatt. Hovedgrunnen til at man skal ha det er for at kroppen ikke blir dehydrert og tørker ut, så det er livsviktig, men er altså ikke noe næringsinnhold i det. Så disse næringsstoffene består av organiske forbindelser, og energien deres måles i joule og kalorier. Joule er den mer offisielle måleenheten for energi. Likevel så blir mat, næringsinnholdet, energien i mat, blir gjerne målt i kalorier, da. Og hvis du går i butikken og ser bakpå en matvare, så står det gjerne både kalorier og joule. Det står K foran, da, så det er kilokalorier og kilojoule, som er 1000 ganger, da. Og dette er for basalstoffskifte. Det betyr at når du hviler og ikke gjør noe, så bruker kroppen noe energi, faktisk. Og selvfølgelig for fysisk aktivitet, da forbrenner du mer energi, da. Celler produserer også CO2 og vann som avfallsstoffer, faktisk. Og det vet du godt. Det du puster ut er CO2, og det du svetter er jo faktisk vann med noen andre molekyler med, da, selvfølgelig. Karbohydrater, for å ta dette først, deler vi inn i mono-, di- og polysakkarider. Ok, så du har monosakkarider, disakkarider og polysakkarider. Og de deles inn i de tre etter hvor mange ringer som dette molekylet har. Så dette er den enkleste, som du ser, det ser ut som det er en ring i midten her. Så det er mono, det er én, di, det er når det er to, og poly, betyr mange. Så det er i hvert fall mer enn to, da. Gjerne veldig mange. Så monosakkaridene, det er, da kan vi nevne glukose, som er den enkleste og liksom hovedmolekylet. Denne produseres av planter under fotosyntese. Og så har man fruktose, som er en annen en. Disakkaridene, der har vi sukrose, som er det faktisk vanlig bordsukker er. Det er sukrose, og det er dette molekylet, da, som består av glukose og fruktose som henger sammen. Og så har vi også laktose, som er melkesukker man finner i melkeprodukter. Det er også et disakkarid, da. Polysakkaridene, der inkluderer vi cellulose, som også blir kalt kostfiber når man er interessert i å spise det. Det jeg har tatt med bildet her, da, er at tre består særlig av cellulose, og så fant jeg ut at bomull er det reneste cellulose som finnes, da. Det er sikkert 90% cellulose i bomull. Du skal ikke prøve å spise disse to, da, men det finnes også i annet som planter produserer, og cellulose er rett og slett en lang, lang kjede av glukosemolekyler, faktisk. Vi finner altså i ulike typer mat, da. Og
En annen stivelse, altså endelig en som ikke har ose på slutten. Det litt synd, fordi det med ose på slutten så tilsier at det et sakkarid eller karbohydrat. Men stivelse, det også bygd opp av glukosemolekyler, men ikke en rett kjede. Den bøyer seg litt mer på denne måten. Finner man særlig i korn og poteter, dette noe som vi spiser mye av da. Glukose, det cellens viktigste drivstoff, dette ene molekylet, og det påvirker blodsukkernivået. Så når vi sier blodsukker, så ikke det bokstavelig sukker, det faktisk glukosemolekylet, som selvfølgelig halvparten av borsukker, hvis du husker at det var disakkaride sukrose, som bestod av glukose. Og glukose finner vi også i cellulose og stivelse, og det brukes veldig mye, og dette det som planter lager altså, under fotosyntesen. Og måten glukose blir gjort om til energi på en veldig komplisert prosess, der den i mange, mange trinn blir konvertert til nye molekyler, og så hele tiden underveis så det noe energi som blir tatt ut fra det sikkert da. Så over til proteiner. Proteiner store molekyler med ulike egenskaper. Bare se på den merkelige tegningen her da, med disse spiralene. Disse proteinene laget av aminosyrer, som igjen andre bestemte molekyler, da, som koblet sammen med peptidbindinger. Dette nederst her, dette en aminosyre, det vil si at alle aminosyrene har denne delen med disse bestemte atomene, og så dennes R-en står for resten, sånn at alle aminosyrene har en individuell del som koblet av denne, da. Og det som her ser vi for eksempel da, ulike disse tre bokstavene, det forestiller diverse aminosyrer som koblet sammen på en lang rad, og så kan de være de henger sammen på ulike måter også, for eksempel i en spiral, og kan være bygd opp på en veldig stor komplisert i en sånn tredimensjonal form, så disse proteinene gjerne veldig svære. De skal ha over 50 aminosyrer, i hvert fall mange har mange flere. Og i kroppen så finner man proteiner overalt, og man finner de i enzymer, som disse molekylene som styrer de kjemiske prosessene i cellen. Her for eksempel, her ser vi et DNA, og dette her et par enzymer som i ferd med å dele opp DNA for å så kopiere det. Så de ikke levende, altså, men noen ganger så virker det litt sånn. Enzymene som i cellene, det bittesmå, men det svære molekyler. Da. Antistoffer også proteiner, laget av proteiner. Dette det som i kroppen som skal angripe fremmede celler og bakterier og virus, ved å sette seg på de og så sende et signal til en annen celle at de skal spise disse fremmede inntrengerne. Så det antistoffer. Muskelfibrer består primært av bestemte proteiner. Og hud, hår og negler består av et protein som vi kaller keratin. Mange av disse proteinene har in på slutten, selvfølgelig. Kollagen, som ikke har in på slutten, dette faktisk det vanligste proteinet som man finner i kroppen, som veldig mange deler av kroppen laget av. Man finner det særlig under huden. Og mange hormoner, som for eksempel insulin, også proteiner, eventuelt peptidhormoner, da, fordi jeg sa at proteiner skal ha minst 50, eller 51 aminosyrer, og hvis det litt færre enn det, så det ikke proteiner lenger, men peptid, men likevel laget av det samme. Da. Proteiner blir laget av genene i DNA, de trenger bare ingrediensene, disse aminosyrene, og så blir de satt sammen i hver celle, altså. Og nå over til fett og hvordan det bygd opp, og her det litt mye greier da, men jeg kommer til det viktigste straks, bare forklare at vi har noen molekyler da, som vi kaller ester. Hvis jeg sier det riktig, det også et kvinnenavn. En ester består av en alkohol, som også et bestemt organisk molekyl. Her har vi metanol, etanol og glycerol, som tre forskjellige alkoholer. Da. Hvis en av disse koblet sammen med en organisk syre, som for eksempel maursyre og eddiksyre, eller bestemte fettsyrer, så det en ester altså. Og fett, grunnen til at jeg nevner det, selvfølgelig at fett en ester.
Der er det faktisk glyserol, denne alkoholen med tre deler, koblet sammen med tre fettsyrekjeder. Og vegetabilsk olje, som er rett og slett det vi kaller fett fra planter, da. Du har sikkert sett olivenolje på et kjøkken. Vegetabilsk olje og dyrefett består av triglycerider, som jeg sa, en ester med glycerol bundet til tre fettsyrekjeder. Men det er ulike typer fettsyrer, da, og vi kan dele dem inn i de mettede fettsyrene og de umettede. De mettede betyr ikke at du blir mer mett av å spise dem. De kalles mettede fordi de har så mange hydrogenatomer, det er de hvite her. De har så mange hydrogenatomer som det er plass til, så de er mettet på hydrogen. Mens de umettede, de mangler ett eller flere hydrogenatomer, og så da sier vi at de som mangler ett er enumettede, og de som mangler flere er flerumettede. Og man kan kjenne dem igjen da på at de som mangler et hydrogenatom, de har en knekk i seg, og de som mangler flere, de har flere knekker, så de bøyer seg mer da. Men husk at et fettmolekyl, en triglycerid, har tre fettsyrekjeder, og de kan være tre forskjellige. De kan ha en av hver av disse typene. Det er de umettede som man regner som de sunne fettsyrene, og finner man mer av i planter, fugl og fisk, og er mer flytende enn faste. Kroppen trenger også essensielle fettsyrer som omega-3 fra fisk og omega-6 fra planter. Så vet du hva omega-3, som du sikkert har hørt om mange ganger, hva det er. Det er rett og slett bare en fettsyre, denne som har tre knekker i, da det er treeren, og så denne her sekseren. At de er essensielle betyr bare at kroppen trenger dem, de er viktige. Fett i kroppen fungerer som et energilager, fordi hvis kroppen gikk tom for glukose, som er liksom hoveddrivstoffet, så vil den begynne også å forbrenne fettet som blir lagret i fettceller under huden. De ser sånn her ut, da. Du ser at det er en celle, og så er det en klump med fett inni de, som kan forstørre seg, og så det er sånn man blir tjukk, altså. Kroppen kan også lage flere fettceller. Men fett i kroppen er også viktig, fordi hver eneste celle er laget av det. Det er cellemembranen, det som er liksom skallet til hver eneste celle, er laget av fosfolipider, som vil si det er fettsyre koblet sammen med fosfor. Nå over på vitaminer, mineraler, sporstoffer og antioksidanter. Dette her er molekyler, eller grunnstoff, som er nødvendig i små mengder for at kroppen skal fungere og unngå mangelsykdommer, og som byggesteiner. Og så minner jeg igjen om at mineraler, når vi snakker om mat og næringsstoffer, da tenker vi ikke på krystaller, men på grunnstoff. Okay. Dette er for øvrig seks av de viktigste. Man har A, B, C, D, E og K-vitaminer som finnes i mange ulike typer mat. D-vitamin kommer faktisk fra sollys, det vil si at det er ikke i sollyset, men kroppen lager D-vitamin når hudcellene reagerer med sollyset faktisk. Mange av vitaminene finner man i frukt og grønt. Skjelettet består blant annet av mineralet kalsium, altså grunnstoffet kalsium, så det er noe som man må få i kroppen for at det skal gå med til å bygge skjelett. Sporstoffer, det er de grunnstoffene som man trenger aller minst av. Jeg kan se litt nøyere på denne plansjen her. Jern, som er et viktig mineral, grunnstoff altså, finnes i det oksygentransporterende proteinet hemoglobin, som finnes i røde blodceller, altså i blod, så har man røde blodceller, og de skal fange opp oksygen som man puster inn, og så fraktet det til alle cellene i kroppen. Og den gjør det takket være et protein, hemoglobin altså, som bruker jern for å fange oksygen, så det er veldig viktig der da. Antioxidanter, som for øvrig også inkluderer C- og E-vitaminer. Dette er veldig sånn spesielle greier, da. Jeg vet lite om det selv egentlig. De hindrer frie oksygenradikaler som lages under forbrenning i cellene for å skade cellene. Det høres veldig rart ut, men det betyr at de kan donere et elektron til disse frie radikaler, sånn at de ikke stjeler elektroner fra andre viktigere atomer da, i cellene.
Nå helt til slutt, fordøyelse. I fordøyelsen så blir alle disse næringsstoffene, karbohydrater, proteiner og fett, blir spaltet inn i mindre deler av enzymer. Jeg har nevnt enzymer før, blant annet i at de selv er laget av det som proteiner er laget av, og at de er litt sånn, de jobber innenfor cellene og styrer de kjemiske prosessene, og det er også de som bryter ned disse næringsstoffene som man skal få inn i kroppen. I munnen for eksempel så er det enzymer i spytt som starter med å bryte ned disse stivelsesmolekylene, disse kjedene med lange kjedene med glukose, bryter de ned i mindre deler. I magesekken så er det magesaft, som er altså et stoff som inkluderer saltsyre for å så bidra til å så bryte ned maten, og så pepsinenzymer som spalter proteinene i mindre deler. I tynntarmen så fortsetter spaltingen når maten, altså disse molekylene da, går videre ned dit, blant annet også dele opp de minste karbohydratene inn i individuelle molekyler som glukose, som er den viktigste. I bukspyttkjertelen, som er denne lille kjertelen, som ikke er så liten som vi ser her på bildet, som ligger i nærheten av leveren og bak magesekken, den sender ut både enzymer for å bidra med spaltingen og et syrenøytraliserende stoff, fordi denne saltsyren som kommer inn i magesekken, den kommer jo videre med, så blir den nøytralisert i tynntarmen. Leveren lager galle, som er et stoff som skal emulgere fettet, fordi fettet kommer liksom i litt svære klumper, men galle, det er molekyler som begynner å omringe fettet, og så dermed bryter det ned i mindre biter, sånn at enzymene kan få lettere tilgang til molekylene i fettet, og så dele de inn i individuelle glycerolmolekyler og fettsyrekjeder. Og så fraktes alle disse organiske molekylene, altså alle de individuelle delene som disse næringsstoffene har bygd opp av, fraktes med blodet til alle kroppens celler. De suges opp i tynntarmen og så kommer inn i blodet på den måten. I tykktarmen for øvrig, der det ikke er næringsstoffer så mye som blir sugd opp, så er det vann og salter som er igjen, som blir sugd opp der. Og så kan jeg også nevne noe interessant, da, at vi har utrolige mengder med bakterier i tykktarmen faktisk, som er liksom våre venner, da, som blant annet prøver oss å bryte ned cellulose eller kostfiber, som vi ikke har enzymer som kan bryte ned, sånn at vi kan ikke få noe næring ut fra kostfiber. Vi spiser det. Det er likevel viktig å spise det, da, for det hjelper med fordøyelsen, men disse bakteriene, som vi kaller tarmfloraen, flora, liksom, det er omtrent et liv, da, ulike levende organismer i tarmen, i tykktarmen, de bryter faktisk ned noe av kostfiberet. Ja, og det var det. Takk for at du fulgte med.